Running wild. How could I have been so blind? I just live a fast life, forget about the past. I numb out to escape my fears. Friendships only pass by, show up gone like strobe lights. With you I feel something real. And I walk a million miles just to see you smile till the day I die. Oh, I need you by my side. We get high on life till the day we die. High on life till the day we die. High on life till the day. Nei, jeg står her med trenerne da, og ikke minst kommentator Susanne Strand da. Vi har jo sett kampen din da, mellom Hasløren og Stavanger igjen, kom da to, og det ble nok en spennende kamp, nok nerve og jevnt og straffer, og hvordan ser du på kampen din da? Igjen så synes jeg jo høyt tempo fra begge lag, og vi ser jo keeperne har stor betydning for begge lag og gjør at kampen lever litt, så stor prestasjon av keeperne nok en gang. Jeg synes jo Stavanger dominerer mye, men Hasle har kanskje en del farlige sjanser når de først kommer til de, så det her er bra for norsk hockey at det er så jevnt som det er, og det tror jeg begge trenerne også er veldig enige i, at det her er viktig for damhockeyen. Hva sier vi, Frode Ben, trener av Sløren? Er du fornøyd? Ja, jeg er fornøyd med innsats. Jentene har gitt bra innsats nå over to kamper. Og det er gøy å møte skikkelig motstand med høyt tempo. Og jentene får testa seg hvor de står. Vi hører utenfor kamera her at dere fra sidesteien at man blir litt overrasket over tempoet dere har kjørt gjennom to kamper. Er det på en måte bevisst mål fra dere å ha et høyt tempo her? Ja. Men jeg har sett Stavanger har kjørt over alle andre lag, så den eneste måten var å møte dem med egen taktikk og sette dem under press, og det har vi klart. Og da sliter jo Stavanger, for de er jo ikke vant med å møte så mye press over tid. Ja. Men jeg sitter og tenker etter kampen der, hvordan kan du lage ham tape to kamper på Vålerenga? Det er når du møter til 80% og tror du har vunnet før du har stilt opp. Og vi har ikke kjørt i det tempo. Vi har ikke møtt lag som har det tempo, og da legger jentene seg litt under hva de egentlig kan, dessverre. Og da blir det sånn. Og mye av med jobb og skoler og alt sånn når du skal spille de onsdagskampene. Når de kommer rett fra jobb og ikke får spist og ikke... Så mye er der, i hvert fall mot Vålerenga. Ja. Foregår da? Du er aktiv i boksen, jeg er her nede i boksen og tar litt bilder og sånn. Det går unna. Jeg prøver jo, jeg er jo engasjert til trener. Så jeg prøver å få gang på jentene også. Og håper at det smitter over. Men jeg må jo si det at vi var jo forberedt på disse kampene. Vi må jo legge seg med å spille mot Hasle. Og det er dette som er viktig. Å møte opp og spille sånne kamper. Det er viktig for oss, det er viktig for Hasle, det er viktig for norsk damehockey. Og alle kamper skulle vært sånt. Ja. Men jeg ser det jo sånn at han sier at når du møter på onsdag og spiller med Vålerenga 80%, vi ser jo det samme med også. Møter opp på litt med vetten, møter litt dårlig motstand, stiller opp med 80%. Og vi begynner hardt i første, og så detter vi ned, daler vi ned og ned og ned, for da føler man vunnet i kampen. Ja. Så det er viktig å holde trykk oppe, og sånn som vi spiller nå, da, så er trykk oppe hele veien. Det er bra gang, og det er kjekk for oss trener også, og bli engasjert, og liksom, vi har mer å jobbe med, for å si det sånt. Så det var veldig kjekt i dag også, så deilig med seier. Jeg snakket med Mester Foregård før kampene her, og sa ingen som er perfekte her. Det er mye å jobbe med for Stavanger, og er du enig i det? Absolutt. Det er alltid noe å jobbe med når du spiller hockey. Det er alltid noe som kan forbedres og perfeksjoneres hele tiden. Så jeg tror nok at de må jo bare fortsette med det de holder på med i Stavanger. Bruke unge spillere og få de opp og frem, og så har de noe rullende hele tiden egentlig. Så
Ja. Jeg snakket med Pia Løsblant etter dette kampen, og hun var veldig fornøyd med seieren og motstanden da. Ja, vi står med Pia Løsblant da, med seier i dag, men jeg måtte slite i dag også. Ja, vi kjører på, og det er kanskje ikke de kampene vi er mest vant med å spille, men det er veldig herlig når vi drar igjen de seierne. Det er ikke så mye mål å score, men det er veldig deilig også når vi først skårer og blir påminnet hvor deilig det faktisk er å score. Men er det taper dere poeng, eller vinner dere to poenger da? Altså, vi reiser jo her selvfølgelig i håp om å ta med oss 9 poeng hjem. Men når vi har så langt 6 poeng, så får vi ta oss til takket med det, og så håper vi på 3 i morgen. Hvordan er årets uke av Arsløren å møte? Det er kjempebra. Det virker som et mye yngre lag. Det er mye mer fart i det, og det er veldig kjekk motstand. Jeg tenker på det er jo det hardeste motstandet jeg har møtt så langt. Hva tenker du om det, om at det har vært så tøft de to kampene nå? Nei, altså, jeg synes det er jo disse kampene som sjekker å spille, og det er disse kampene som sjekker å vinne. Og så, som jeg sa tidligere, når vi først står og skårer, og det å kjenne på den gleden av å faktisk skåre, det er jo det som er herlig, og det er jo det som er hockey. Det er bedre å vinne 2-1 på stedet enn eller snappe den 12-1, kanskje? Ja, altså, vi skulle jo selvfølgelig ønske at vi vant 2-1 på full tid, men ja, det er den gleden der å skjønne at du jobber sammen som et lag og helt inn til mål for å faktisk vinne. Hva tenker du om kampene? Maja, blir det annerledes kamp, eller hva tenker du? Vi har jo 2 kamper i beina fra før, men jeg håper at vi trener mye, så jeg håper at vi klarer å holde ut. Håper kanskje at vi er litt bedre trent enn det de, og at vi kan holde farten gjennom hele kampen. Men er du litt overrasket om de klarer å holde farten i 2 kamper nå? Hva sier du? Er du litt overrasket om de klarer å holde tempo? Veldig overrasket. Det er mye friske bein ut på der og går, og det er veldig god matching. Ja. Det er gøy med seier da. Tusen takk. Ja, det var Pia Løsblant, og som var veldig happy for seieren, og det å møte motstand, det er jo litt sånn, det er 6 lag i Bambusa-liga, men det er ikke alle som er like gode, og dere møter jo til gang, med tanke på at dere hadde Gryne første kampene også, som var ganske hard motstand der også, men det her er virkelig tøffest dere har møtt nå. Ja, uten tvil. Herregud, det ble jo... Vi kom her på fredagen og ble satt under press med en gang. Vi ble helt sjokkert. Ja. og da måtte vi omstille oss etter kampen. Da. Men igjen, som jeg sier, vi kommer jo ikke inn med å være liksom, høye på oss selv. Til hver kamp vi spiller, vi har sett motstand, så tenker vi at vi skal gjøre det vi er best på, og de tingene vi øver på. Så vi er ikke, selv om vi møter Soram eller Hasle, hvem det er, vi kjører alle like linjer. Mm. Og vi ser jo, som du sier, vi jobber jo med ting daglig hele veien for å bli bedre. Ja. Og ingen er perfekte. Du hadde jo ikke vært trener hvis man var perfekte. Vi har jo ting å jobbe med hele veien. Ja. Og det er det som er kjekt nok. At alt er forskjellig. I hver situasjon, alt er forskjellig. Så, men igjen, veldig fornøyd, og jeg gleder meg igjen til morgen. Jeg sier det igjen, det er sånne kamper vi skal ha hele veien. Ja. Så. Vi har snakket litt i gangene her på Lørdag Isdal. Jeg hører at det satses på damelaget her også. Det er overført midler til damelaget. Dere får plukke litt treningstid og sånt. Så det er på gang her. De legger til rette her og satser på jentene. Mye mindre skala enn hva Stavanger holder på med. Ja. Men det er en klubb som ikke har så mye midler også. De gjør sitt beste for dem. Det er framgang. Det er framgang fra en tid som jeg før nå har trent damelag, da. Som du har fått de sene timene som landslagsprofilet var ute her og sa at vi har, men det har vi i hvert fall ikke her nå. Nei. Vi har fått de timene vi har lyst til, og da, ja, de dagene vi har lyst til. Så det. Men vi snakket litt om det går, sånn, det er litt det med kamptidspunktene. Vi trekker ikke folk på fredag klokka 8 og søndag klokka 9:45. Nei, og det er jo, virker jo som at dameserien ofte får de dårligste tidspunktene til kamper, og
tenker at sånne kamper som det her fortjener å bli sett av flere som interesserer seg for damehockey, og jeg tror også med tanke på kamp I går klokka 8, kamp I dag klokka 1, restitusjonstid, tenker at hvis man hadde hatt bedre så kanskje kvaliteten hadde vært enda høyere for begge lag sin del da. Jeg vet ikke hva dere tenker om de kamptidene som nå. Jeg tenker jo, vi må jo begynne en plass, og jeg tenker jo sånn som TV2 går inn, det går på TV2 Play. Det har begynt å lage en blest, og de har også sendt på direkte sendinger, så det jo I gang, og vi må gi litt tid. Og at kamptiden sånn som det har man gjerne med at det bortlag og reiser, at de satt opp sånt, at det første divisjonskamp etter oss, det jo... Det bare sånn det satt opp, og det jo satt opp før sesongen egentlig startet, eller før vi kom til gang da. Så vi må begynne en plass, og jeg synes det jækla positivt at det går på TV2, og at det kommentator, sånn som kampen her, som vi går, fantastisk god kommentator, lager blest rundt det. Ja, det kjempebra. Ja, det kjempebra. Så det jækla viktig, og vi må begynne en plass, og vi på vei nå. Men igjen, det litt å gå på enda, men vi bare ta tid til nytte, og så blir det bra til slutt. Ja. Hvor det blir endringer på kampen neste sesong, ja, når det liksom har holdt bambusa I beina? Ja. Kanskje vi gjør en forandring, litt, men det jo flere lag som har mange unge som jobber bra under oss også. Som om 2-3 år så tror jeg det kan bli en ganske jevn og bra liga, hvis vi får lov til å la de unge jentene få lov til å spille seg opp, ikke bare kaste dem opp. Ja. Men, ja. Og så det kanskje flere lag som banker på døra fra nedgang til å. Kristiansand har startet opp, da. Helt nytt selvfølgelig. Du trener jo ski I Vestforsom. Ja. Hvordan ser det ut? Blir det flere enn 6 lag, tror du, neste år? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror vi litt unna første divisjonsserien. Er veldig spredt utover den også. Det kommer helt an på hva Tromsø og Bergen ønsker. De har ikke flustet med spillere, men det kanskje de to lagene som... kanskje besikte seg oppover, men... Så det kostnadsspørsmål, kanskje? Hæ? Så det kostnadsspørsmål, da? Ja, kostnader har jo alt å si, så det selvfølgelig hadde vært gøy med flere lag I serien, men det må nok gis tid, tror jeg. Ja. Det forsvinner jo lag, og så kommer det inn nye lag, og det... Ja, vi må inn på rekrutteringsfronten I alle klubber for å få flere jenter opp og fram. Ja. Kamp I morgen, allerede. Det ikke mange timer til. Har jentene nok saft I beina til å kjøre samme temperaturer? Ja. Du skal utfordre sanger I kampen. Med den treningsmengden vi har, så bør vi ha. Nå har vi, jo sjette kampen på 10 dager for oss. Ja, bare I beina. De slapp jo unna en trippelkamp forrige helg, men de fikk jo vi, så det hadde jo vært egentlig skubbe. Så har vi en ny kamp onsdag også, og vi har ikke lange restitusjonstidene før. Ja. Dere må vel legge... Men dere må sette hodene litt bløt på kampen I morgen også? Ja, herregud. Med sletene med også. Ja. Jeg så den der nede. Ja, det noe som hang over der. Det tøft. Ja. Det tre kamper på en hel. Det tøft, og sånn som han sier. De spiller jo her på onsdager, og de spiller jo litt mer. Vi har jo mer opphold med, for at vi må reise og spille tre kamper. Men her kan vi jo spille litt I ukedagen og sånn, så det skulle vi også ønske vi kunne. Men vi møter jo opp, og det tøft. Hvis du skal spille på det nivået som vi har spilt nå på de to kampene her, så blir det tøft å spille tre kamper. Det er krig, ja. Men det sånn det skal være, det som orker. Du skal fremme blø for takt, så enkelt det. Det bare glede seg til enda nå. Ja, det er sånn. Det blir heimdøgnet, for det nå. Ja, det er sånn frem til. Ja. Får håpe at... Men jeg får ikke ha lenge annet serien da, selvfølgelig. Så får vi se hvordan det går. Mot det beste laget vinne, og lykke til med den siste matchen I morgen. Takk for det. Takk for det.